Først var de rockestjerner med Heaven, så ble det på dialekt med Huldra. Nå spiller de inn fotballåt for tredjedivisjonslaget Aversnes. De ble rockestjerner som Heaven, og med låta Take Me Back trollbandt de det ganske land. I dag har Huldra andre baller i lufta. Det av alt... Det av Aversnes som sier en tar hjem. Et hus er alt, og ingen står igjen med. Nede i en mørk, trang kjeller i Haugesund spilles det inn fotballlåt for tredje divisjonslaget av Aversnes og resten av idrettslaget. Jeg fikk forespørsel fra idrettslaget, Aversnes idrettslag, om å lage en låt, for det hadde de aldri hatt. Det hadde jeg også lyst til, siden jeg har unger i idrettslag og kanskje ikke var det mest aktive der i gården, så tenkte jeg at det kunne være mitt bidrag til det. Passer vel bra det. Det tror jeg det høres veldig bra ut. Det blir ordentlig klassisk fotballåt med alle trikser en sånn en skal inneholde. Så det er en del knep. Med litt jubel og litt allsang og ja... Godt gammelt huligenskor og sånne ting. Og med alle de nødvendige ingredienser håper puddelrockerne å bidra når Aversnes satser på opprykk. Mens produsenten satser på at fotballbidraget forblir et lokalt kjent fenomen. Ja. Det må kanskje holde det utenom den internasjonale fanklubben da. Satser på deg ikke på det. Ja. Vårens store begivenhet for russen, turen til Kongeparken, kan bli en dyr fornøyelse for de som er sent ute med å sikre seg billetter. Allerede før jul var samtlige billetter til